para pedirle a Dios que intervenga y se evite los proyectos de muerte, como sucede ahora mismo en Irak. My intention to nominate Ambassador John Negroponte as the ambassador to Iraq. Individuals who have committed their own individual acts of misbehavior have been dealt with by our military justice system, but I don't think that is in any way a reflection on the quality and the caliber of the absolutely fine young servicemen and women who we have serving here in Iraq and around the world. Kissinger, Negroponte deberían de estar en los tribunales. Este nombre, Negroponte, es parte del trauma que tenemos los centroamericanos. Es un nombre nefasto, un nombre que no vale la pena recordar. Yo usaría cualquier medio posible para que Negroponte nos diga a los familiares de más de un centenar y centenar de muertos y de desaparecidos en Honduras, que nos diga dónde ordenó que se enterraran. Que nos diga la verdad, que no siga escondiendo más la verdad, porque nosotros sabemos cuál fue su participación y hasta dónde estuvo en juego la vida de nuestros seres queridos que aún buscamos. One human rights violation is a violation too many. Advokaten Noemi Espinosa, leder en kristen hjelpeorganisasjon i Honduras. Gjennom de dramatiske 80 årene mottok hun betydelig hjelp og støtte fra Kirkens Nødhjelp i Norge til sitt flyktningearbeid. La frontera, lo largo la frontera Nicaragua, El Salvador y Honduras, nosotros nos encontrábamos con el ejército hondureño, el ejército guatemalteco y el ejército norteamericano. Era territorio de todos. På 80-tallet var det krig i flere mellomamerikanske land. I El Salvador, Guatemala og Nicaragua døde mer enn 300 000 mennesker i krigene. I denne brutale perioden drev Noemi Espinosa og hennes organisasjon med et omfattende arbeid for å hjelpe til tusener av flyktninger som hadde rømt fra El Salvador og Guatemala og inn i fredelige Honduras. Dette arbeidet ble sterkt mislikt av USAs ambassade i Honduras. Toda la gente que estaba del lado del pueblo y del lado de los refugiados en ese tiempo, yo siempre estuve a favor de ellos.
y de su causa era subversiva. Por lo tanto, yo fui calificada de subversiva. La embajada en ese tiempo calificó a los que cruzaban las fronteras de El Salvador y de Guatemala para Honduras buscando seguridad y refugio de subversivos. La mayoría de los refugiados eran niños, mujeres y ancianos. USAs ambassadør beskyldte Noemí Espinosa for å være undergraver. Og fra ulikt hold i Honduras mottok kvinnen flere dødstrusler. Tre ganger ble det gjennomført attentater mot henne. Bueno, las llantas de mi vehículo fueron, las tuercas de las llantas del vehículo fueron cortadas dos veces en un intento abierto de asesinato, pero no, quizá no lo hicieron bien y no dio resultado. I 1982 stormet soldater inn i kontorene til den kristelige hjelpeorganisasjonen. Y nuestra oficina aquí también fue allanada. Entró el ejército, nos llevó todo lo que teníamos en la oficina. Nos llevó dos compañeros que fueron torturados y fueron muy maltratados. Por lo que nosotros tuvimos que cerrar nuestras oficinas por lo largo de tres meses. Hærsjefen i Honduras, general Gustavo Álvarez, som også bygget opp sin egen dødsskvadron, bataljon 316, hadde utarbeidet en liste over personer i Honduras som måtte likvideres. Noemí Espinosa sto som nummer tre på generalens liste. Da listens to første navn ble likvidert, rømte Noemí fra Honduras og til USA. Det skjedde sent i 1982. Først da Álvarez ble fratatt makten av sine egne i 1984, kunne Noemí reise tilbake til sitt hjemland. Álvarez, den brutale generalen, ble skutt av ukjente attentatmenn i 1989. Batallón 316 es un cuerpo de represión entrenado por los Estados Unidos, ¿verdad? There had been no substantiation of any human rights, systemic human rights violations being carried out by that unit. Karrierediplomaten John Negroponte flere ganger blitt konfrontert med sin fortid i Honduras. Da Negroponte ble valgt som USAs FN-ambassadør i september 2001, måtte han først gjennom en høring i kongressen. Der ble han stilt flere spørsmål om sitt forhold til dødsskvadronene i Honduras. Negroponte var USAs FN-ambassadør frem til juni 2004. Da ble han utnevnt som USAs ambassadør i Irak. Her blir USAs utenriksminister Colin Powell assistert av Negroponte under det famøse FN-møtet der Powell fremførte sine uriktige påstander om masseødeleggelsesvåpen i Irak. John Negroponte startet for alvor sin diplomatiske karriere da Vietnamkrigen raste på sitt verste. Fra 1964 til 1968 var han politisk rådgiver her i den amerikanske ambassaden i Saigon. Deretter assisterte Negroponte utenriksminister Henry Kissinger under fredsforhandlingene om Vietnam i Paris. Dette var omtrent samtidig som Kissinger, sammen med CIA, planla militærkuppet i Chile. Negroponte var for ettergivende i fredsforhandlingene med Vietnam. John Negroponte was, as the contras called him, the boss. John Negroponte was the actual managing director of the contra operations in Nicaragua. Det korrupte Somoza-diktaturet styrte Nicaragua i 43 år.
far og to sønner som Mosa behandlet det mellomamerikanske landet som sin egen personlige eiendom. Samarbeidet med USA var nært, og enhver politisk opposisjon ble brutalt slått ned. Den 19. juli 1979 ble Somoza-regimet styrtet av sandinistene som rykket inn i hovedstaden. Mens sandinistene feiret revolusjonsseieren, flyktet Somozas sympatisører til USA og til nabolandet Honduras, der Contras ble grunnlagt med støtte fra CIA. Resultatet ble en blodig borgerkrig som kostet 30 000 menneskeliv i Nicaragua. The Sandinista revolution in Nicaragua turned out to be just an exchange of one set of autocratic rulers for another. Alejandro Bendaña var med i sandinistledelsen. Han representerte sitt parti og Nicaragua i FN etter revolusjonsseieren. What the United States did was to stifle the hope of a generation of Nicaraguans that wanted to build a new country with social justice, with sovereignty. That was a dream we had, a dream that we fought for. We overthrew the Somoza family dictatorship. We went to work on that, but before 2 years, the United States had declared war on us, on Nicaragua. Humberto Ortega, the Minister of Defense, declared Marxism-Leninism would be their guide. And so it is. It was the centerpiece for the operation against the Sandinistas, the so-called Contra operation, which was based in Honduras and manned by Nicaraguan exiles. Jack Binns ble utnevnt som ambassadør i Honduras av president Jimmy Carter i 1979. Carter var opptatt av menneskerettigheter, og hans ambassadør i Honduras fikk klare instrukser om å sende hjem rapporter om alle menneskerettighetsbrudd i landet. Problemene startet for ambassadør Binns da Ronald Reagan vant valget i 1980 og flyttet inn i Det Hvite Hus. I was told first by the CIA station chief that His headquarters suggested that I tone down my reporting on human rights, and then a short time later, as we continued our reporting, I was called to Washington, D.C. for consultations with the then Assistant Secretary of State for Inter-American Affairs, Tom Enders. And Tom asked me to stop reporting human rights violations in official channels. Men ambassadør Jack Binns fortsatte å rapportere om menneskerettighetsbruddene i Honduras, selv om CIA-sjefen på hans egen ambassade gjorde alt for å motarbeide slike rapporter. Det gikk heller ikke lang tid før Jack Binns fikk sparken. Yes, I was replaced, so you could say I was fired. USAs nye ambassadør i Honduras, utnevnt av nettopp president Ronald Reagan, ble John Dimitri Negroponte. Our policy towards Honduras takes place in the context of what is happening in the Central American region. Avtroppende ambassadør Binns hadde laget en bok med en klar og detaljert beskrivelse av menneskerettighetsproblemene som Negroponte måtte forholde seg til inne på sin ambassade. This laid out the general problem, that there were disappearances, that there were cases of torture, there were cases of extrajudicial assassination, if you will. So it was all in there, if not the specific details, and it said, this is going to be a serious problem, and here's what we think you ought to do about it. Negropontes oppgave var å etablere Honduras som en eneste stor base for å bekjempe sandinistregimet i nabolandet Nicaragua. USAs militærhjelp til Honduras ble tyvedoblet i Negropontes tid som ambassadør. We are here to train. That is our mission. We're not planning to go anywhere near the border. Contras opprørerne inntok 12 amerikanske militærbaser som ble bygget opp i Honduras.
John Negroponte ble sett på som strategen I denne voldsomme opprustningen av landet. På basene ble kontrasopprørerne trent opp av både amerikanske og utenlandske militære eksperter. So there was probably almost no aspect of military performance that at one time or another the US military did not engage in training activities with their Honduran counterparts. Og på USAs ambassade ble det nå raskt slutt på kritiske rapporter om de grove menneskerettighetsbruddene som fant sted I Honduras. En nær medarbeider av Negroponte sa at rapportene ble skrevet slik at man kunne tro de handlet om menneskerettighetssituasjonen I Norge. One human rights violation is a violation too many. General Gustavo Alvarez, hærsjefen I Honduras og stifteren av dødsskvadronen bataljon 316, ble raskt en av Negropontes nære samarbeidspartnere. Participan muchas personas desorientadas que sin pertenecer al comunismo le sirven de instrumento y le ayudan en el cumplimiento de sus planes subversivos. Gustavo Álvarez ran the country and Negroponte ran Gustavo Álvarez. And to that extent, they controlled every major decision that was there. Fra disse kontorene I hovedstaden Tegucigalpa har den statlige menneskerettighetskommisjonen I Honduras utarbeidet en rapport der den beskriver det som skjedde I Honduras mens general Alvarez og ambassadør Negroponte styrte landet. Cuando nosotros hicimos el estudio del aparato represivo del Estado en los años 80, descubrimos que doctrinariamente existe lo que se llama el aparato controlado de poder, que es el que decide quién va a ser solamente interrogado, torturado, ejecutado o desaparecido, ¿no? Y esto describe... no podía hacerse nada en Honduras sin el consentimiento de los Estados Unidos. Hærsjefen Gustavo Alvarez hadde sin militære utdannelse fra Argentina, og nettopp soldater fra det argentinske militærdiktaturet ble hentet inn for å lære opp de som skulle styrte sandinistene I Nicaragua. The Argentine military became in effect our prime contractors, or the CIA's prime contractor, for training the Contras and operational oversight of the Contra operation against the Sandinista regime. De argentinske junta-generalene gjennomførte sitt brutale militærkupp I 1976. 30 000 mennesker ble drept og forsvant I løpet av junta-tiden. Minst 5 000 av dem ble fraktet hit til marinens infanteriskole midt I hovedstaden Buenos Aires. Her ble de holdt innesperret I store sovesaler. Etter avhør og massiv tortur ble mange av menneskene som ble holdt her inne sluppet I havet med sementblokker rundt bena fra militære helikoptre. Jeg tengo dos nietitas. Cuando lo mataron, una tenía 16 meses y la otra 21 días. Tengo dos nietitas. Da USA og Negroponte startet sine militære operasjoner I Honduras og Nicaragua, var det brutale junta-soldater fra det argentinske militærdiktaturet som ledet treningen og opplæringen av kontrasopprørerne på USAs baser I Honduras. Tortur, drap og forsvinninger hadde instruktørene lært gjennom sin praksis på denne skolen. Todos eran terroristas, subversivos, que no merecían vivir, ni ellos, ni los padres, ni la familia. Esa era la temática que tenían y eso era lo que cumplían. There has even been an increase in externally supported terrorism here in Honduras itself.
Men i Honduras i dag mener lederen for organisasjonen som leter etter de forsvunnede fra 1980-tallet at det ambassadør Negroponte og hans kontakter som skapte og representerte terrorismen. Mens Negroponte var sjef på USAs ambassade i Honduras, forsvant 179 personer. De aldri kommet til rette. Berta Oliva mistet selv mannen sin, Thomas. Han ble kidnappet, forsvant og aldri blitt funnet. La CIA en ese tiempo, cuando Negroponte estaba, era el que decidía quién vivía y quién moría. Ellos desarrollaron y ejecutaron un proyecto de muerte. Negroponte debería de estar enfrentando ahorita una cadena perpetua por los crímenes que ha cometido y debería de estar en cárceles de máxima seguridad y no estar desempeñando el puesto que hoy está desempeñando. Eso es una ofensa y una bofetada a los defensores de derechos humanos, a los familiares de tantas víctimas que ha dejado en el continente latinoamericano. Det var mange som ble tatt av dødsskvadronene i Honduras. Manfredo Velasquez ble hentet en tidlig morgen i 1981. Han heller aldri kommet tilbake. Manfredos søster Zenaida Velasquez var med på å stifte organisasjonen som leter etter de forsvunne i Honduras. Hun har lett etter sin bror i 23 år. It's like having a wound that is bleeding. And every time we talk about this, it's very hard. And it's very hard to even to hold back your tears. I'm sad to know or to think that we may not be able to find his remains ever. And that we will have to live with that pain. Zenaida var med da organisasjonen for de forsvunnede etter mange protestdemonstrasjoner fikk til et møte med ambassadør John Negroponte. Det ble et dramatisk møte der inne på ambassadørens kontor. Negroponte was not making eye contact with us. He will look to like to another side while talking to us. And of course, denying everything. I just wanted to shout at him and say, liar, you know? I just wanted to say that, but you know, you have to hold yourself back. It's hard. To us, he denied totally having any knowledge of human rights violations. And you know what? He promised that he would investigate and let us know later. Of course, we never heard back from him. Una época oscura en la que toda aquella persona que se consideraba como sospechosa perdía todos sus derechos. Perdía derecho a un juicio, perdía derecho a estar frente a un juez imparcial y era abusado, torturado y finalmente asesinado y desaparecido. På det statlige universitetet i Honduras hovedstad Tegucigalpa vokste det frem en sterk studentbevegelse som sto i spissen for en rekke demonstrasjoner mot USAs virksomhet i Honduras og i Mellomamerika. Det var ofte harde konfrontasjoner mellom studenter og militærpolitiet. Legen Juan Almendares, som i dag driver praksis for fattige mennesker, var valgt rektor på det statlige universitetet i Honduras i 1981. Rektoren hadde også markert sin motstand mot USAs mange militærbaser i Honduras. Like etter at Negroponte var tiltrådt, skulle det arrangeres nytt rektorvalg. Almendares ønsket å bli gjenvalgt, men like før valget skulle avholdes, ble han innkalt til et møte med Negroponte på ambassadøren. Entré a la oficina del señor Negroponte y el señor Negroponte no dirigía ninguna palabra.
Y una cosa extraña que me pareció es que él estaba sentado en un escritorio que estaba a una altura mayor que la persona invitada. El señor Negroponte no se movió a darme la mano. Me preguntó el señor Negroponte, ¿se va a reelegir usted en la universidad? Y yo le contesté, señor Negroponte, ¿cuándo se van a ir las tropas de Estados Unidos, de Honduras y Centroamérica? Entonces él me respondió y me dijo, le voy a responder cuando usted se reelija en la universidad. Så startet valget av ny rektor på det statlige universitetet. Dette viktige valget av universitetets øverste leder skulle deretter godkjennes av Høyesterett. Juan Almendares fikk flest stemmer og var dermed gjenvalgt. Rett etter valgseieren ble imidlertid den gjenvalgte rektoren kontaktet av Høyesteretts justitiarius i Honduras. Høyesteretts leder fortalte en utrolig historie. Si usted cuenta esta historia, yo posiblemente me maten. Y no quiero que eso ocurra. Y le quiero decir de que en realidad nos llamaron tanto el señor Negroponte como Gustavo Álvarez y el presidente de la República, Suazo Córdoba, a una reunión a los miembros de la Corte Suprema de Justicia, que había que impedir a toda costa su reelección, porque usted y las fuerzas políticas que estaban detrás de usted eran una amenaza a la seguridad del Estado. Que Negroponte intervino en todos los aspectos de la vida hondureña, como por ejemplo darle orden a la Corte Suprema de Justicia. La Corte emitió un acuerdo anulando nuestra elección de rector. Yo creo que esta es una de las tantas historias que existen en nuestro país y tantos países más donde el poder militar, el poder político se ha considerado con el derecho de hacer o de hacer cualquier cosa con la vida de las personas. Gilda Rivera studerte på universitetet i Tegucigalpa. Hun deltok aktivt i protestene mot USAs virksomhet i Mellomamerika. En tidlig morgen ble hun og fem andre studentvenner hentet av sikkerhetspolitiet. De ble ført til et hemmelig tortursenter. En esta casa estuvimos seis estudiantes, seis amigos desaparecidos por más de ocho días, torturados. Señor John Dimitri Negroponte, como una víctima de los abusos y de las violaciones de los derechos humanos en Honduras, le solicito que si todavía tiene algo de respeto a las personas humanas, cumpla con el rol histórico de contribuir con sus conocimientos, con las pruebas que usted puede proporcionar para que en Honduras se haga justicia y que las víctimas de los derechos humanos podamos estar tranquilas. One human rights violation is a violation too many. Også en av de største og mest innflytelsesrike avisene i Honduras, El Tiempo, fikk merke Negropontes vrede. Avisen skrev mye og kritisk om USAs virksomhet i Mellomamerika, og El Tiempo støttet de mange protestene og demonstrasjonene mot et forslag om å innføre nye og udemokratiske terrorlover i Honduras. Avisen og dens redaktør sørget til og med for å skjule flere politiske flyktninger her i disse redaksjonslokalene på 80-tallet. En dag fikk avisens redaktør besøk av USAs ambassadør. El embajador Negroponte llegó a mi oficina para hablar conmigo y desde que entró me señaló con el dedo y me dice, usted es un cínico. Entonces me quedé sorprendido y le dije, embajador, ¿por qué soy un cínico? Sí, me dice, porque usted, me dice, todos los días publica en el periódico un cuadro donde dice que la policía no hace nada, que la policía es ineficaz y por el otro lado, cuando se quiere aprobar una ley para combatir la delincuencia, usted se opone a eso.
Entonces le dije, mira, embajador, lo cierto es que una cosa es una ley antiterrorista y otra cosa es combatir la criminalidad. Y pues yo creo que en cuanto a cinismo, yo creo que en una situación así habría que colocar eso en otra parte. There had been no substantiation of any human rights, systemic human rights violations being carried out by that unit. Si le hubieran aplicado en el Senado de los Estados Unidos un detector de mentiras, hubieran sabido la verdad. Fader James Carney var en amerikansk jesuitprest som kom til Mellomamerika på 70-tallet for å hjelpe de fattige. Fader Carney bodde sammen med de fattige i junglen i Honduras og slåss for deres rettigheter. Makthaverne i Honduras likte ikke Fader Carneys virksomhet og satte i gang en svartmalingskampanje der den amerikanske presten og hans venner ble beskyldt for å være kommunister. Even if they call us communists, even if they kill us, we have to try to do something about it. We have to try to wake our people up, the poor campesino. Tell them to get organized, tell them to try to change the situation. Fader Carney uttrykte flere ganger selv at han sto på dødslisten til CIA og til general Gustavo Alvarez, den brutale lederen for Honduras dødsskvadroner. Og i 1983 forsvant Fader Carney i junglen. Han ble sporløst borte. Det førte til at Fader Carneys søster og hennes ektemann reiste til Honduras for å finne sannheten om den mystiske forsvinningen. De dro rett til den amerikanske ambassaden i hovedstaden Tegucigalpa, der de hadde fått avtalt et møte med ambassadør John Negroponte. Møtet inne i ambassaden varte i 45 minutter. Det ble gjort et hemmelig lydbåndopptak av det som foregikk. I can assure you that we will give you all the support we can in trying to shed light on the matter. I dag, mer enn 20 år senere, i St. Louis i USA, har svogeren til Fader Carney fortsatt ikke fått noe svar på hva som skjedde med presten som forsvant i junglen. Og ambassadør Negroponte i USAs Honduras ambassade var den gang til liten hjelp. John Negroponte seemed more interested in finding out what we learned than he was telling us what he knew. Under besøk i Honduras den gangen besøkte Carneys slektninger blant annet det lille samfunnet der Fader Carney hadde arbeidet. På mange steder delte de også ut et postkort med bilde av den forsvunnede presten. De ble også intervjuet av flere radiostasjoner der de appellerte om hjelp for å finne Fader Carney død eller levende. Mi hermano ama muchísimo a pobre de Honduras. This was his suitcase when he came home. That's what he would bring his clothes in. He really believed living like the poor, and he would have all his things here. And I regard that as a very sacred suitcase, actually. I believe the Honduran government has done its best to try and ascertain what might have happened to Father Carney. He is reported to have crossed the Honduran border with a number of guerrillas launched from Nicaragua. Carneys familie skjønte også raskt at lederen for landets dødsskvadroner, general Alvarez, holdt tilbake opplysninger i denne saken, samtidig som han prøvde å svartmale Carneys slektninger. General Alvarez told the world, and he said that, I'm going to tell the world exactly what I know. I'll tell them that the family had a $200,000 life insurance policy on Padre Guadalupe, Father James Carney.
And so they came here to get me to certify that he was dead so that they could collect the life insurance. Now, he has never loved anybody where he could understand the behavior that it was a family looking for their brother, or he lives in a world, you know, of money and cannot understand human behavior in any other terms. Senere fick familjen tak i ett brev som general Alvarez hade sänt till ambassadör Negroponte. I brevet tackar generalen USA:s ambassadör för det gode samarbete i kampen mot kommunismen i Nicaragua, El Salvador och Honduras. Samtidigt går det fram i det samma brevet att generalen var djupt bekymrad över att Carnis familj drev egen efterforskning i saken. I know that the Argentinians were at the CIA base El Aguacate, and that's part of the tradition that Jim was thrown out of a helicopter. Carnis familj klarte också att få snacka med flera av soldaterna i landets dödsskvadroner. Flera av soldaterna fortalte att fader Carney var fraktad till USA:s El Aguacate-bas. Soldaterna fortalte att prästen var blivit torturerad och dräpt där. They have these prisoners in Iraq. The CIA prisoners are called ghost prisoners. They're not documented. With all this scandal, nobody knows what went on in their interrogation sessions in the CIA with these ghost prisoners. And we had ghost prisoners of the CIA in Honduras a long time ago. Esta base sirvió para operaciones de la contrarrevolución nicaragüense y del ejército norteamericano. Era una base también de prisioneros y por otra parte era un centro de tortura. En esta base era visitada por grandes personajes. Se considera que era una base muy visitada por el general Gustavo Álvarez Martínez y estamos seguros que en uno u otro momento esta base fue visitada por John Dimitri Negroponte. I dag är El Aguacate-basen i Honduras nedlagt. Installationen är för längst drevet ned och rullebanen som blev brukt av stora transport och jagefly på 80-talet är på det närmaste gjengrodd nu. El Aguacate-basen var en av de viktigaste baserna i USA:s kamp mot sandinisterna i Nicaragua. Juan Almendares, den tidligere rektoren som ble fjernet av ambassadør Negroponte, har besøkt den nedlagte basen her flere ganger. Almendares har spesialisert seg på behandling av torturoffere i Honduras, og som et ledd i denne behandlingen har han også tatt med flere torturoffere til den tidligere basen. Aquí es un centro de hospital donde se practicaba la tortura. Esta base tan importante que se estima que probablemente entre 600 a 1000 soldados y donde podrían aterrizar aviones de gran escala. Es una base bastante grande y sirvió pues como uno de los modelos, ¿verdad?, de tortura que aplicaron en Honduras en la década de los 80. Aquí consideramos que se utilizó con toda seguridad el manual de tortura de la CIA que ahora pues se está aplicando en Irak. For ett år siden ble det oppdaget en hemmelig kirkegård på denne nedlagte basen. Noen lik har vært gravd frem herfra, men de har vært umulige å identifisere. Juan Almendares tror at fader Carney døde inne på denne basen, og sier at han kan ligge begravet nettopp her. Me produce mucho pesar, mucho dolor. Sobre todo también porque un gran amigo, el padre Guadalupe Carney, estuvo en este lugar.
Es una situación horrible, horrenda, sobre todo donde son cuerpos desaparecidos, no identificados, y donde los familiares a nivel nacional e internacional andan buscando dónde se los llevaron, dónde están, quiénes son. O sea, que usted puede ver que han pasado más de 20 años y todavía la impunidad de este crimen continúa. Mi mensaje a usted, señor embajador John Dimitri Negroponte, es que renuncie de su cargo en Irak y que realmente haga una confesión internacional de todas sus participaciones en los crímenes de guerra. Podemos decir tampoco ni la raza ni el género, si es de sexo femenino o masculino, porque para eso ocupamos ciertos huesos como son la pelvis, ¿verdad? Y, o el cráneo, pero como podemos ver solo hay restos, entonces se pierden ciertas características del sexo, entonces tampoco podemos decir el sexo ni la edad. Trabajo muy importante, ¿verdad? Debido a que hay varias familias, pues, ¿verdad? Con desaparecidos que necesitan o piden una explicación, ¿no? De sus familiares, que ¿dónde están? Dette er de fattiges kirke i El Salvador. Kirken ledes av biskop Medardo Gomez og ligger i et av fattigstrøkene i hovedstaden San Salvador. Nordmannen Petter Skouen, som arbeidet for kirkens nødhjelp i Mellomamerika under borgerkrigene på 1980-tallet, har i mange år hatt et nært samarbeid med Medardo Gomez. Estamos preocupados porque en Irak ahora en la transmisión del poder para el pueblo iraquí, se quedan allí 140,000 soldados. Y se nombrará al embajador John Negroponte. Borgerkrigen i El Salvador drepte 70,000 mennesker, og selv ble Medardo Gomez kidnappet av landets dødsskvadroner. Han ble først tatt fri etter internasjonalt press. En los tiempos de la guerra, los Estados Unidos se encargaron de fortalecer a los militares. Les dieron muchas armas, les dieron mucho poder, les dieron mucha riqueza, y todo esto sirvió para masacrar al pueblo. Parecía en ese tiempo no una nación con un ejército, sino que un ejército con una nación. En este memorial se recoge la lista de todos los muertos y desaparecidos, y es una buena señal
que podemos ver cómo en los años 80, al principio de los años 80, y especialmente de 1982 a 1985, la lista de muertos y desaparecidos es muy grande. Y es el tiempo exacto que el señor John Negroponte tuvo su administración político-diplomático en Honduras. Quisiéramos no recordarlo porque al hablar de Negroponte surgen recuerdos horribles. Es un hombre que aquí representó terror. Cundió el miedo por Centroamérica. Y desde Honduras extendió su apoyo militar para Centroamérica. Y nosotros aquí en El Salvador éramos el país que se encontraba en la guerra. Den katolske erkebiskopen Oscar Romero tok parti for de fattige og for de undertrykte, mot de militære og mot den rike overklassen i El Salvador. Han var folkets erkebiskop. Makteliten i landet mislikte sterkt Romeros holdninger. Pues la razón siempre creo que le hemos señalado es la injusticia social, el aferramiento a mantener privilegios que ya no se pueden mantener porque el pueblo está muy concientizado. Él fue torturado por amenazas a muerte muy a menudo, tanto así que él lo decía en sus homilías que le iban a matar. Y hasta lo dijo con mucha claridad, si me matan, voy a resucitar en el pueblo. Den 24. mars 1980 ble Romero skutt i sin egen kirke av dødsskvadronene i El Salvador. Drapet rystet en hel verden. Samtidig var dette starten på en aksjon mot alle kirkearbeidere i El Salvador som støttet kampen mot El Salvadors generaler og dødsskvadroner. Hjelpearbeidere som sto på kirkens side, som sto på de fattige side, som hadde fått kontakt med fagbevegelsen, altså miljøer som var merket ut som kommunistiske, de var i faresonen. Flere personer i den indre kretsen til erkebiskop Romero var redd for å bli massakrert. Mange av dem rømte til nabolandet Honduras. Blant disse var en stor gruppe der flertallet var nonner. De håpet de ville få et trygt liv i Honduras, men slik gikk det ikke. Pero allá en Honduras tuvimos la escandalosa noticia, muy terrible, que las monjas habían desaparecido. Fueron secuestradas, desaparecieron. Y hubo noticias, preocupación, más en el mundo religioso. Y fue horrible cuando posteriormente conocimos que ellas fueron violadas, fueron torturadas. Dette nonnen Leticia Boards fra San Francisco. Hun tilhører en katolsk kirke i USA. Denne kirken støttet gjennom mange år Romeros arbeid for og blant de fattige i El Salvador. It became very dangerous for people who were closely connected with Archbishop Romero. So they went to Honduras to take refuge, you know, until they thought things would cool down. Leticias kirke reagerte sterkt da beskjeden kom om at nonnene som hadde rømt til Honduras plutselig var blitt arrestert, og at de deretter var blitt sporløst borte. They were living in safe houses, and the eyewitnesses saw a van pull up, drag the people out of the house, put them into a van, and take off.
Sammen med tre personer fra andre kirkesamfunn reiste Leticia til Honduras for å finne ut hva som hadde skjedd med de forsvunne nonnene. De møtte ambassadør John Negroponte på ambassaden i Tegucigalpa. Hans budskap til delegasjonen under møtet var klar, men negativ. The American embassy in Honduras did not know what had happened to these people. The embassy was not interfering in Honduran affairs. That wasn't our business there in Honduras. He said that very clearly. When I was at that meeting in the U.S. Embassy in Honduras, it became so clear to me that John Negroponte was the man who held the power, and that he held the power not only in Honduras, but in Nicaragua and El Salvador, and that everything that was happening in Central America, this man had power over. And it became so clear to me, and it was so frightening. Here is the ambassador from the United States, and he sees us as the enemy, opposing what he is trying to do in Central America. One human rights violation is a violation too many. On the plane coming back from Honduras to San Francisco, I cried all the way. I cried like I think I had never cried before. I think all the pent-up emotion of the week. I felt I had been to a war, that I had experienced war. It was a diplomatic war. Først 15 år senere fikk Leticia vite sannheten om de forsvunne nonnene og deres familier. Da fortalte Negropontes forgjenger som ambassadør i Honduras alt han visste. CIA-agentene på hans ambassade kjente godt til nonnenes brutale skjebne. Da flyktningene var kommet frem til Honduras, ble de raskt arrestert av sikkerhetsagenter der. Deretter ble de gitt videre til avhørsspesialister fra El Salvador. De kom over grensen for å få nonnene til å tilstå at de var guerrillasoldater. In the process of the interrogation, these people were brutalized, and the Hondurans did not want to release them once the interrogations were through because of their physical condition. So the Salvadorans offered to take them back to El Salvador and brought in an aircraft, and all of the members of the family, 13 members of the family, that's all except two young children and an aged grandmother, were loaded onto this plane. And it took off from Toncontin Airport, and when it arrived back in San Salvador, there was nobody but the crew on board. The 13 adults were all killed, but presumably thrown from the airplane. And you reported that story back to the State Department? We did. Did you get any reaction? Well, it was part of the kind of flow of information that led to the request that I not report human rights violations in formal State Department channels. Violation is a violation too many. There had been no substantiation of any human rights, systemic human rights violations being carried out by that unit.